Velkommen til onsdag. Klokka 11.43, og etter veldig mye om og men, ikke så veldig mye, men ødelig drang om og men, så vi kommer frem til at vi har noe sånn småtri som gjerde som bor i båten. Vi har gjort dette tidligere ombord i båten. Det var faktisk det forrige vi gjorde ombord i båten. Yes. Kjølvannslange. Der er en ratata du kastet jagu med ikke mye tid vekk. Han kan være veldig lydløs, og så kan jeg si svors forbi føten, når det er en plass han har veldig lyst til å komme seg inn på. Så har han en bizarr fascinasjon for å sette seg i dusjkabinettet her. Men vent og se til jeg har vært inne på her, så jeg har helt sikkert oppi der. Jo, nei, det er en del 2 til den slangen, kjølvannsslangen som vi bytta, og den må vi få ordnet og AC-styrt del 2 en i tur. Den som kommer ut av filteret og går inn på motoren. Vi trodde kanskje vi skulle kunne klare å få ha det sånn som det var, men det går ikke, vi trenger å ordne. Forståelig, så får søv bedre om natta. Men det måtte ned på. Ok, han er ikke helt i dusjkabinettet ennå. Nei, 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 ikke inn på her. Nei, nei, det er sånn den der pusen. Han får en nøkkel og multitask litt rønner her. Sånn. Jeg lurer på om jeg bare går ned etter katta. Og nå er jeg dått 100% ut i tur, hva det var helt på med. Det kan være akkurat det samme. Det måtte jeg hit gjøre og hente en varmepistol, varmluftspistol eller noe nede. Og så for det at den slangen vi har er armert og vanvittig hard, sånn at det var litt vanskelig å få bøyet til. Så jeg skal gjøre å prøve å varme den opp, og så skal jeg ta og se om jeg får det på plass. Men, mens jeg knoter med å få hente opp den ratatatat, så legger jeg inn et kutt, og så tar vi og kaker på den igjen. Vi kommer oss ned på moloen. Jo da, jeg klarte å få han rett å ta ut av vaskerommet, og han var en snartur oppe i dusjen, ja. Dusjkabinettet, han er sinnbesett på det. Kan si, og han er jo også her. Hei, hei. Ja da. Kan si det at på sjøen i dag så er skikkelig med vind fra sør-vest, og ikke noe sånn særlig fint. Nei, en varm vind. En stekende varm vind. Ja, vi hadde 19 grader, og føles, det sto at det føltes som 22, og ja, av jo for alle han vind, så har jeg sikkert gjort det. Men, altså, det er en varm vind, ikke det, men samme som hvis du setter i en varm trekk i tur i veftet, lenge nok, så blir du nedkjålet i tur der også, til vestgrad i hvert fall. Ja. Selv om vi har prøvd det en sommer, en tufusig sommer, der det var så rett og slett så varmt at ingenting hjalp. Ja, altså, når lufta var så varm at den var varmere enn kroppstemperaturen, så ble det varmt uansett hvor fort den beveget seg. Ja, det kan man trykke seg. Vi kom oss trygt ombord. Yes. Ja, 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 det gjorde vi. Og det jeg skal telle meg nå er det at der har jeg en 17-nøkkel. En 17-nøkkel passer på denne lille mutteren her. Jeg kommer tilbake til deg ganske så straks. For oppi her så har jeg også en 14-nøkkel som jeg trenger for å passe på en annen mutter. For du vet, det nøtter ikke. Det kan ikke bare være standardiserte mål i et kommunistisk land. Nei, nei, nei. Kan ikke det. I hvert fall 14 nøkkel, og du kan jo, for det, vi har drevet på å bytte hydraulikkolje, som dere sikkert vet, og så drev jeg på å la på, eller hadde på denne slangen her for å få lufta ut av systemet, sånn at vi har drevet på ratta, sånn som dette, så kjenner det luft ut, og det er jo veldig bra det. Det store problemet her nå er det at den i sommervarmen så hadde begynt å danse kondens her. Den kondensen her har den letteste måten å renne ned dit og reverser hele prosessen av det vi har holdt på med her. Så jeg tenkte jeg skulle ta den av nå, og så skal vi satse på at det er nok lufting. Og vi blir sikkert å åpne her en greie når vi er ute og tusler på tura med båten ellers. Men akkurat nå, så får den ikke lov til å være på lenger. Nei. Så, hva du gjør så deprimert under det? Jeg bare så det. En av ting som har skjedd er nemlig at det har kommet en par tråper her. Ja, det driver på å legge seg der, hva den veien kommer. Ser ikke ut som det har roen noe ned den veien nå. Så denne herren skal få lov til å ligge og flette. Ja, jeg blir sikker å ta den med hjem for å finne flaske så jeg kan skru på den. Og sånt. For vi blir sikker å trenge mer. Åja. Så, men jeg skal ta og snurre litt på det her greien. Selv om rattet ute kjennes veldig, veldig tight og fint ut nå. Nei. Det gjør det. Ikke for at vi bruker de rattene noe sånn særlig. Det er så problemet. Jeg tror han fikk ut og blod, så gidder han ikke ratt. Nei, lå og leste jo noen bruksanvisninger
her en kveld for et par dager siden. Og der sto det noe sånn snacksent at i og med at vi har power steering på denne, så kan jeg bare bruke den lille nobben på autopiloten til å styre båten manuelt med. Så det skal jeg nå prøve å sette opp. Jeg var ikke klar over at det var en funksjon på denne Raymarine. Så jo, det skal jeg prøve da. Hvorfor bruker jeg stort ratt når man kan bruke et lite ratt? Nettopp. Sånn, men det tett der. Nå skal vi ta og klargjøre oss for neste prosjekt ut. Har slangen liggende her. Har varmluftpistolen liggende på siden. Så skal vi ta rød opp, organisere, fjerne dorsken, og så tar vi og kakka på den igjen. Klokka er blitt så mye som 13.15. Vi tok oss en liten avslappningsperiode ute på dekk. Det var fantastisk behagelig å bare sette der ute. Og... En avslappningsperiode til og med. Jeg holdt på å si en napp, men vi sover ikke. Ja, nei da. Det er fantastisk greit å sette seg på dekk der. Det er kun høyene som steker opp for rekkverket. Så uansett kan man ikke blø, så det bare krever på seg huvudet, så det er lunt og greit. Ja, og hvis man er veldig løst, så kan man legge seg på tvers sånn. Ja da, ja, det er akkurat langt nok til oss i hvert fall. Så det er noe vi skal ha. Vi har jo sånne opplåsbare... Selvopplåsbare liggeunderlag, i hvert fall litt... Nei, det er de faktisk heller ikke. Nei. De er, helt, de er ikke selvopplåsbare. Nei, de er bare opplåsbare. Ja, i hvert fall. Vi har sett på det kameraet. Så kan jeg ta vise fram problemstillingen nå. Det er ikke så mye et problem som er utfordring. Vi bytte sist den blanke slangen der. Den står nå full av skyvåten. Det vi skal gjøre nå er del 2. Det er for å bytte denne som går ut fra filtret og inn og på oljekjøleren på motoren her nede. Og så... Vi har altså steket så mye bedre. Problemet er at vi har kun en syrefast slangeklemme igjen. Jeg tror det ene som ligger der tilhører i den posen. Det ligger oppå matta. Den her? Ja. Ja, det står i hvert fall 25-40 på, så det er nok mest nærtliggende som tror det. Pluss at det er en til der. Og denne stussen som denne står på er så kort at det var ikke plass til å sette på to. Jeg prøvde å sette på to slangeklemmer, for vi hadde av denne slangen her for å... Vi skulle egentlig begynne med det, men så begynte vi ikke med det. Det er sikkert derfor det er inne litt løs der. Du har prøvd å bytte. Ja, det kan gå. Ja, jo, det stemmer. Det er derfor jeg nå må skru inn. For at jeg gadde ikke ta slangen, så jeg tok bare av og skru av den her. Altså, vi har ut og tok vekk fra slangen sammen. Da. Jo, nå husker jeg det. Så, men da skal jeg ta løs på det her greien, og så tar vi og kommer sterkere tilbake. Ja. Jep. Noen få minutter siden forrige klipp har forløpt, og jeg har fått av denne slangen. Yes. Yep. Nå må vi hjem. Yep. For jeg stod og moklet med deg, og så hører Anne kreiste atomet. For hun kom nemlig på noe vi har glemt. Yep. For han Jørn sa et eller annet, vi kan selvfølgelig ikke bruke denne til å måle meg, for den er veldig lang. Så tenk bare, jeg vil ikke bare sag to ganger. Farsken også. Ja, for at det vi gjorde feil sist var at vi tok den gamle slangen, la den til den nye slangen. Ja. For således å ha mål på hvor langt det skal være. Men den her slangen er for lang. Som resulterte i at når vi gjorde det sist, så ble den nye slangen alt for lang. Denne slangen kan jo bøye veldig lett, for den er ikke armert. Den er armert, og den kan jo ikke bøye like lett. Så vi må nok bare hjem, og så må vi hente sagen uansett, og så må vi... Kjennes litt fra oss selv, og... Ja, for det slår oss ikke feil, det her greien. Men så her varmt er det faktisk nå. Det er t-skjorte varmt. Jeg synes det var stekende skott. Ja, det er ikke noe å klage på. Så de satt oss ned på her, og så var det liksom bare... Ja, måsen som skvåka litt, og bølgene som skvulpa, og det var veldig fort å bare ha lyst til å... Ja. Ja. Men før vi kan gjøre det, så er vi nødt til å komme oss hjemme. Ja. Svarte låg. Vi kakker på den igjen. Således, da har jeg fått hentet saga her. Og det var egentlig ikke det helt store moklingen med å få hentet saga. Forhåpentligvis så trenger vi ikke å hente noe mer inn. Eller at vi ikke har glemt noe mer, er kanskje det som er mest korrekt å si her. Vi glemmer bestandig et eller annet. Og det er ikke det at jeg så steker en så lange veien og kjører opp hit. Ja, det er en kilometer. Japp, så det er 2 kilometer tur etter. Ja, det er det. Og det tar tida. Japp. Nå skal det også sies at vi traff på en av naboene våre borti her. Kan si så mye at det er han naboen fra Sørgarden på Lundøya. Ja. Og jeg kan, on that note, ta og smelt på et picture in picture her. Vi var nemlig igjen og så på steinstolen hans. Fra vikingetiden, så hvis du fikk med deg den vloggen, så var det der vi var og snek oss på eiendommen.
Og det var helt greit. Han en veldig, veldig trivelig kar. Har sett på utrolig mye lokalhistorie som veldig spennende. Så vi var og pratet med han nede på flytebrygga, naboflytebrygga vår. Der han helt på bor i båten sin og ordnet med små ting og tang der, mens vi en øyne øvre. Fikk en hel masse informasjon der. Og fikk vi avtalt at når det er noe høvsesong, så skal vi ta og... møtes, og så skal vi få litt mer lokal historie. For, som sagt, det veldig spennende. Ja. Han kunne også bekrefte at jeg hadde rett angående den steinstolen. Ja. Den har seg. Den var ikke så reclined som han er nå. Men nå har han fikset det. Så ja. Han har gjenopprettet den til sin originale tilstand. Ja, han kunne jo informere om at det er noen som har gjort det tidligere. Ja, rett han opp og dutte stein under og sånt. Mange historier, både med den steinstolen og den bauten som vi viste fram. Ja. Og vi kommer mer tilbake til alle disse tingene her ved senere anledning. Vi har en annen... Vi filmer ikke kun vloggfilming, vi driver på med noen dokumenteringsprosjekter også. Da, for lokal kysthistorie og kystkultur, noe som... Jeg har vært touchet litt inne på det tidligere. Jeg er litt småsnurken for det at Oppøy har ekspropriert og ødelagt så mye nede i gammel Skuesvik og fjernet veldig mye i tur den kystkulturen som vi er så glad i her omkring. Men vi kommer tilbake til alle de tingene. Det vi skal gjøre nå er å skynde oss ned, få saga denne slangen, og så ser vi om at vi får det til å passe. Ikke bare kom vi oss ombord, men vi har fått saga. Nope. Og den er betraktelig mye kortere enn den originalslangen. Ja, men den originalslangen, den lå jo kveila en tur ut på dekk før han... Ja, i hvert fall ikke langt unna. Så nå skal jeg knote meg ned her. Det er mulig. Vi har samme mikrofonproblemer som det jeg hadde sist. Vi har ikke sagt punk. Ja, den har forbasket det skjønnet som ligger midt i veien her. Ja. Men den må vel være der? Ja, det, altså den har nok en funksjon. Ja, ja, du er veldig kjip da. Hold dørken oppe, eksempelvis. Hold steike verre, den slangen her er mye hardere enn... Enn de andre, ja. Aha. Uff, ja. Så, men det ser ut som han passer sånn høvelin, så noenlunde lengdemessig sett så ser det ut å være korrekt. Klokka er blitt 15.01, og jau. Jeg fikk pika det butta, så nå har vi det som angiveligvis skal være to pottetette slanger her. Så jeg skal bli steiket denne spennende sesjonen når jeg åpner bunnventilen her, noe som jeg skal bare ta gjerne med som jeg hadde kamera. Det var mikrofonen. Så du skal bare ta gjerne deg nå mens du har kamera. Rett og slett strekk deg ned der i hjørnet og vri opp hendelen som er bunnventilen. Og satt på at det ikke kommer flommende vatten inn noen andre plasser enn i slangen. Sånn. Yep. Det var det som planen. Neida, altså det står jo mottrykk her på nå, for at systemet er jo tett. Så det fer ikke gjennom hele greia nå, og begynner å rene og silger. Hvis det gjør det, så er det en lekkasje en eller annen plass. Og så langt så ser det ut til å være helt tett. Jeg ser også at her er en gassvajer, den svarte her. Den må skjermes, for den blir liggende så gniss her. Samme ved denne slangen her, blir liggende så gniss imot oljekjøleren her. Og da får man det som på engelsk kalles for abrasions. Slitasje på norsk. Så de skal jeg ta og strops opp. Strips. Jeg skal ta strips de opp, ikke strops de opp. Tegn på drops, kanskje. Garnpakket og annet. Jeg skal ta strips opp de her greiene, og så tar vi kaka på den igjen. Så fyrer vi i gang maskineriet og ser om ting er tatt. Således, da gjenstår det bare å se, for Anne har fått frame opp kamera. Så nå skal vi se om det kommer vatten. Det ser ut å komme bare godt kruttende skoppevåpnet. Og vi ser hvor det bobler oppe i filtret også. Veldig godt tegn. Og det tar litt tid etter å starte opp motoren til alt av systemet har begynt å pulles opp. Jeg ser allerede at det er langt likere enn det var. Så, det vi skal ta og gjøre nå, så er rett og slett bare å la det her stå sukkel og gå en liten stund. Følg godt med på her, se at det er tett på alle endene, og det tror jeg det er. Så, i hvert fall, kikk akkurat på den igjen, vi har fått, i hvert fall fått dørsken på. 14,02 volt.
Og her hadde vi også 14,02 volt. Det vil si at dynamoen gjør jobben sin. Dynamoen gjør absolutt jobben. Vi ligger helt på tomgang på en rundt 8 under omdreiningen. Og ladespenningen er kjempemessig. For vi har vært litt redd, for vi har brukt og hatt en del systemer ved Basta og sånne ting på mens vi har havner. Ikke så mye, men det tappes nå faderlig fort. Men du kan bare hoppe inn og stoppe motoren, og så kan vi ta og se. Skal vi se. Da klasker vi oss ned her, og så trykker vi på stopp. Og så frir vi om nakken. Det ble noe stilt her i hvert fall. Ja. Så jeg tror du traff rett bryter. Ja, det begynte å pipe, og så sluttet den jeg vridde om nakken. 13,5 volt. Og for å verifisere det på en annen batteripol, 13,5 volt. Det skal være sånn. Ja da, altså når det er toppoppladet så er det 12,7 volt. Men nå når vi har hatt systemet, du vet det tar litt tid for å slutte å trikke eller strøm fra dynamoen. Nei, det er helt normalt. Veldig bra, veldig bra. Men vi trenger absolutt ikke å få dyttet inn flere ampere, for at når ladespenningen er så høy som den var nå, så forteller det meg det at batteriene er nedtapet. Jeg er ikke helt topp opp, for å si det sånn. Det er brukt. Ja, så det trenger vi å få gjort. Ja. Vi trenger å få pakket inn noen ampere på de her fordømte batteriene. Ja. For således å ta vare på det, for de er jo splitter nye. Ja, ja, ja. Det var jo veldig dumt om de skulle bli ødelagt. Ja, vi skal kjøpe oss en vedlikeholdslader som vi skal ha på i vinter. Ja, jeg skulle ikke komme til det poenget at det ene måten å hjelpe det er å fære ut og bruke båten. Ja. Og andre måten å hjelpe det er å koble til en vedlikeholdslader på landstrøm. Jep. Vi prøver å holde oss mye unna landstrøm ombord som overhovedet er mulig, for landstrøm og båter er ikke... Altså, du kan kjøpe utstyr for å berge det med deg, hva jeg svarte, og det er en sånn skjelletrafo. Ja. Men skjelletrafo til det forbruket som vi trenger her, ser vi fort på en 10-15 tusen. Så det blir stund til. Vi skal kjøpe det, men det blir ikke ennå. Nei. Grunnen til det er fordi at jordring og sånn kryper ut, og så begynner det å gnaffele på sinken som vi har lagt. Og jeg har ikke lyst til å gnaffele noe mer på den sinken her enn aller høyst nødvendig. Ja, og det er også... Flottest kan jeg gå ned med det her. Eksepsjonelt lenge på landstrøm i vinter, for det ble veldig kaldt veldig fort. Vi hadde jo pinet det en plass mellom 5 og 10 minusgrader, stort sett fra første vekka i oktober til... februar. Ja, altså vi fikk jo ikke summa oss. Nei. Det var jo det som skjedde. Det var varmt og pestregn i hele september, og så var det kaldt. Ja, sånn så var det kaldt. Så, og batteriet, jeg vet, startbatteriet må byttes. Vi har byttet forhåndsbatterien, men vi trenger også å bytte startbatteriet. Og jeg tror det er en helsikkes heger som satt på et vindskjerm bort på en båt. Det ble svart, det var jo en rar plass å se på. Ser du det? Det er litt båten der. Jeg tror det er lanterna. Jo. Men det er så akkurat huset. Det kan være sånn. I hvert fall, vi skal gjøre oss ferdig her, og så tar vi og kakker på den igjen. Klokka ble 17.31, før vi ble helt 100% ferdig ombord i båten. Yes. Det vi har moklet meg er for det meste å sette på dekk og slappe. Det var veldig koselig. Koselig, og så godt og varmt, og så ble det litt vind, så vi tok på oss hua, og så slapp av enda mer. Ja. Så, ellers så trenger vi å få ordnet de her tampene på den båten. Ja. Det vi trenger å få gjort. Men det blir ikke i dag. Nei. Det skal jeg gjøre nå, bare få med denne greien her, og så skal vi mokle oss opp i Anna. Skal vi komme oss hjem, skal vi få middagen på kok, så vi kan gå på den igjen, men vi gjør sporet. 18.27 var klokka. Yes. Og maten kom seg på bordet. Ja. En frozen pizza. Yes. En Big One Classic, og du skal ha resten. Ja. Med litt chilisaus på. Ja, ok. Jeg så den bli veldig, veldig væskåt oppe. Veldig glossy. Ja, så jeg begynte å lure på. Det er bare litt chilisaus. I hvert fall, vi skal bare ete, og så skal vi se House of Cards, og så ser vi at det er dagen. Yes. For jeg tror det er alt vi har tid til å få gjort i dag. Ja, vi brukte litt for lang tid på å sette og slummer på dekk. Jo, men vi skal jo se at vi la en god del planer. Ja da. Så vi var jo ikke helt tungangst. Men det var en halvandre time eller noe sånt vi satt der. Ja. Prata og slappa. Veldig greit, veldig greit. Vart og godt og alt sånt. Men et, se der, og så kakker vi på den igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare godnatt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.